såkalte informasjon-video har hatt en andre ord, men jeg skal fortelle alt på nytt. Jeg lagde en Minecraft-video, men den ble litt ødelagt, så jeg vet det kjempelenge siden jeg har lagt Minecraft, så det er derfor jeg skal lage meg en. Derfor skal jeg begynne på nytt på Minecraft. Og så, ja, tenkte jeg bare sånn at jeg har nå fått meg premium på The Hive Gold, og det vil da si jeg har spilt i 2 dager på det, så det vil da si om 28 dager cirka kan dere skrive meg utropstegn eller hashtag meg utropstegn, for at da kan dere spille med meg på The Hive, eller så kan dere spille med, da må dere skrive det samme, hashtag meg utropstegn eller meg utropstegn. Da får dere lov til å være med inne her, og jeg plukker ut 4 til 10 personer skal få lov til å være med, så dere må skrive i gang. Minecraft-episode kom i morgen, og ja, jeg gleder meg kjempemye til å begynne med det igjen, for jeg vet det er en hel stundstid jeg har spilt dette. Forresten, tekstopphekken i boken heter The Faithful Melon. Ganske fornøyd med den. Jeg skal få meg en ny mikrofon, og den heter Blue Snowball. Eller Snowball. Det pleier nesten alle sånn noob-youtubere, eller jeg vet noen som er ganske god som bruker den, altså litt større youtubere med 2000 abonnenter og sånn, så har den Blue Snowball og den. Og jeg synes den er helt fantastisk, så den skal jeg bestille meg til jeg fyller året. Den er 12. februar, så jeg gleder meg til det. Og ja, jeg bare gleder meg så, og da skal det bli videoer. Så ja, det var egentlig den informasjonsvideoen. Jeg har fått en ny intro, den skal jeg ha inni her nå. Eller, ikke akkurat nå, men når jeg legger ut videoen så skal den være der. Ikke akkurat om det er nødvendig, men jeg kommer i hvert fall til å bruke den. Jeg skal lage en Survival Games episode i dag, gjerne. Nei, i dag kommer jeg uansett. Nå er jo klokka 1:12, så klokka den er 1:30. Så ja, håper dere likte videoen akkurat. Husk, skriv hashtag meg utropstegn eller meg utropstegn. For dere spiller med meg i 28 dager på The Hive, eller dere skal få lov til å spille på denne her i hvor lenge dere vil, hvor mange episoder. Dere trenger ikke til å være med hver episode, og ja. Håper dere likte videoen som sagt. Husk, når dere forlater videoen, så finnes det et lite hjørne der med en rute som det står like på, og dette er min server, eller ja, serveren. Og dette er den der saven min, men den skal jeg forvandle om til en Minecraft-server. Ok, ja, håper dere likte videoen, og husk, trykk like, og det er bare et lite ting som skal gi til for å gjøre det. Og husk å trykke abonner. Det setter jeg mest stor pris på. Og ja, ha det da. Trykk like, abonner. Bye bye!